Ist das fertig? Ich, Schwester. Verdammt! Hallo. Hei sann, velkommen til Brettspillet med Takras. Som du skjønte, så dette her et tema om Tyskland. Men ikke et hvilket som helst tema, men nemlig Hitler. Black Orchestra. Dette her en slags organisasjon som prøvde å styrte Hitler. Og dette folk som var nær Hitler også, folk som han kjente, og folk som hadde høye stillinger i hans regjering. Mange forsøk ble gjort, og dette en slags historisk gjenfortelling av det som skjedde, men det et spill tross alt, så ting vil jo ikke skje nøyaktig, sånn som det skjedde før, for vet vi at Hitler overlevde helt til slutten av krigen. Vi ønsker da å stoppe Hitler lenge før slutten av krigen. Og det da representert med disse 7 bunkene her, som viser hvor lang tid det går. Så, dette jo naturligvis et samarbeidsspill, hvor alle skal være en del av konspirasjonen mot Hitler. Men vi må få ting til å falle på plass. Og ikke minst så må vi ha nok motivasjon og nok guts til å tro på oss selv. Og vi trenger de riktige ressursene til riktig tid. Og det må fungere når vi prøver å forsøke også. Hver spiller får hver sin karakter, som fra historien. Og her står det også litt historie om hvordan de døde etterpå, for det jo mange år siden. Men på brettet her så ser vi da litt informasjon, bildet, og 3 plaster i gjenstander, 4 hvis du bare 1 eller 2 spillere. Men så har du mistanke og motivasjon. Det veldig viktig i spillet her. Mistanken går fra lav, medium, høy og ekstrem mistanke. Her ser du også SS som kan virkelig ille hvis vi for ekstrem mistanke. Men motivasjonen altså veldig viktig. For akkurat nå så ikke han her så veldig gira på å være med på dette her. Men han kan bli skeptisk, det jo en oppgradering der, til positiv. Og jo flere, jo høyere opp du kommer, jo mer handlinger og ting har du tilgang til. Så kan du bli skikkelig engasjert, og da, først da, kan du prøve å gjøre et plott. Og det kommer tilbake til. Og så kan du bli overivrig også, at det her skal du klare, og det jo også veldig bra. Så det å holde disse høyt oppe, det veldig bra, og det å holde disse lavt nede er veldig bra. Så det forskjellige karakterer, og det opp til 5 spillere på det spillet her. Så vi sjekker ut hvordan vi faktisk spiller. Spillet er veldig enkelt, og alt står egentlig her nede, hva du kan gjøre, og hva som skjer hvis du fanger, og hva som skjer når du gjør et platt forsøk. Men det er selvfølgelig sånn detaljer da, på hva som skjer. Men en tur er som regel sånn, du har 3 handlinger på din tur. Og en handling, det kan være å bevege seg. Du ser på kartet her, så er det masse sirkler. Dette er da Berlin. Og alle områdene i Berlin er ved siden av andre. Så den går fra dit til dit til dit til dit. Og til togstasjonen. Men så kan du begynne å reise rundt i Tyskland og Tjekkoslovakia og Polen rundt etter hvert. Og da må du følge strekene. Det som er målet i spillet, det er å finne en plan for å drepe Hitler. Og planen ligger da i denne konspirasjonsbunken. Her er det forskjellige gjenstander som kan hjelpe oss, og begivenheter, men vi må finne en plan. Og her har vi da en plan som heter for flybombe. Flybomben krever da forskjellige ting. Det krever at Hitler flytter på seg, og det skjer titt og ofte i de bunkene her. Dette er da begivenheter som faktisk skjer i historien, men rekkefølgen er litt tilfeldig i hver bunke. Men du vet at ting som skjer her, garantert kommer etter dette, fordi vi går alltid gjennom alle kortene i nummer 1 og nummer 2, og så videre. Men, vi trenger at Hitler flytter på seg, og da må han være på et fly, tydeligvis. Og i tillegg, hvis den karakteren som prøver forsøket er med i Abwehr, så får han en terning ekstra. Hvis han har eksplosiver, en sånn gjenstand, så får han en terning. Og hvis han har kartet, en gjenstand, får han enda en terning. Og terninger er det som bestemmer om vi klarer det eller ikke. Og terningen brukes da mot Hitlers militærsupport her nede. Jo høyere den er, jo vanskeligere er det. Så jeg har 4 terninger på nå. Hvis den er på 5, så kan jeg ikke klare det, for jeg må ha mer enn det som er der. Og det går jo ikke med 4 terninger mot 5, rett og slett. Så vi må få ned Hitlers militærsupport, og vi må ha en riktig karakter med riktige gjenstander, og den riktige tidspunkt eller plassen må skje. Akkurat nå så er det når Hitler beveger på seg. Men jeg har 3 handlinger, så jeg kan gå 1. Og da har vi Hess, en av Hitlers folk, men det kommer jeg tilbake til. Og så kan jeg kikke. 2. Her er nøkler. Disse konvolutterne er viktige sånne ressurser. Det er et sånn contrabands eller tyvegods som du ikke vil at Hitlers regjering skal oppdage. Så vi må være veldig forsiktige med dette her. Jeg kan plukke det opp hvis jeg vil,
Men jeg tenker om det lurt, for da må jeg bruke mer tid senere på å gi nøklene til den som faktisk trenger det. For det plottet bestemmer hva som trengs. Nøkler trenger ikke jeg akkurat nå, for jeg har ingen plottkort. Så jeg har brukt to handlinger. Og så kan jeg gå vekk derfra, tre for eksempel. Ved å starte turen med en av Hitlers nærmeste, blir jeg skummelt, fordi de er veldig plagsomme, og de har veldig tendens til å demotivere oss og få oss til å stoppe i vår spor. Men, jeg har gjort tre handlinger, og da går vi videre til den her. Da trekker jeg bare et kort. Her står det Parade i Berlin. Så Hitler, Goebbels og Hess, de beveger på seg alle tre til Zeughaus. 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 Ikke så veldig fint på tysk. Og da går det dit. Nå har det vært veldig ideelt å bruke flybomber, for nå flytter Hitler på seg. Men vi har ikke plotter, vi har ingen gjenstander. Alle som i Wehrmacht, de får mindre mistanke på seg, det skal bare skje. Og så lenge denne her i spill, den ligger der, så kan du ignorere to av disse symbolene her. Så det også noe å komme tilbake til. Men det en tur. Det var lite, ikke sant? Men, jeg får... For neste spiller da, han kan ta, for hver handling han har, ta en terning, så ta en, to, eller tre terninger hvis jeg vil, triller de, og så ser vi symbol her. Disse treffene her, de går opp dit, på descent track, og dette kan hjelpe oss til å redusere Hitlers militærsupport, eller få mer motivasjon selv. Tallene viser hvor mange handlinger jeg får, så hvis du er skikkelig heldig, så kan du få en, to, ni handlinger. I stedet for tre. Det er også en fantastisk oppgradering. Men hvis du er uheldig og får sånne, så kan du gå rett i fengsel, fordi du har bakt alt for mistanke på deg selv. Ja, ikke rett i fengsel, men du får veldig mye mistanke på deg selv. Så det er liksom... Så enkelt er spillet, egentlig. Nå vet du egentlig nok til å kunne spille spillet. Det er sånne små regler her der, som jeg ikke kommer til å gå inn på. Men, tingen er at du kan jo komme i høy mistanke, og i hver av disse bunkene her, fra to og oppover, så finnes det kort som er Gestapo Raid. Hvis de kommer opp, så kommer de til å fange alle mistenkte som er på ekstrem mistanke. De går rett i fengsel. Og ved å være i fengsel, så blir du også intervjuet ved straff, egentlig. Så du tar et av de kortene her, så du stokker bunka fra et av kortene, og så må du ikke si noe til de andre spilleren, og så må du velge A, B eller C som står her. Alle tre er nok like ille, men du må velge en som du kan velge. Altså hvis det er noe som ikke har noen effekt, så må du velge noe annet i stedet for. Og så leser du opp valget ditt, og så gjør det som står, og så stokker vi den igjen. Så du vet ikke alternativene dine. Det er ulempen med å være i fengsel. I tillegg så har du ikke gjort noe heller på din tur. Det blir bare en passrunde. Men disse her, de går likevel, selv om du er i fengsel. Men i hvert spill så stokker vi hver bunke separat. Og så fjerner vi to kort helt tilfeldig fra hver bunke uten å se på dem. Så det vil si at du kan være heldig og ta vekk disse Gestapo-radikortene ifra i hvert fall 2, 3 og 4, men i 5, 6 og 7 så er det minst tre kort av hver. Og da er det jo selvfølgelig sjans for at i hvert fall ett kort. I bunke 7 så er det ett kort som sier at du taper. Du finner dokumentene som motstandsbevegelsen har lagret, og alle blir avslørt, og alle taper. Det kortet kan dukke opp. Det er jo en liten sjanse at det ikke dukker opp, men da taper alle spillet. Men har du kommet til runde 7, så har du egentlig sløst litt for mye tid, og ja, du burde egentlig ha stoppet Hitler før den tid, men det kan være vår slutt, så hver tur i runde 7 kan være den siste, og det er ganske ille. Rent tematisk sett så har Black Orchestra levert veldig bra. Du føler den riktige historien som utbreder seg foran dere, og dere må gjøre alt dere kan for å endre fortiden og drepe Hitler. Det er en veldig edel sak. Og hvis du dreper Hitler, så redder du millioner av mennesker. Og det står i reglene. Hvis du dreper han i denne runden, og denne runden, og denne runden, så har du reddet så mange liv som det står der. Og jo lengre tid du bruker, jo flere og flere vil dø i løpet av krigen. Så du vil stoppe tidlig og redde millioner av mennesker. Det kan ikke bli noe bedre enn det. Og i tillegg så er det jo å drepe Hitler. Han er jo... Altså, det er en god sak. Men Black Orchestra er spennende. Første gangen. Andre gangen så følte jeg liksom at jeg hadde spilt det før. Altså, selvfølgelig, det er jo sånn med spill. Du har jo spilt det før, men jeg føler at jeg har spilt det ferdig før. Jeg har opplevd det som skjer. Det er ikke så mye annet spennende som skjer. Den military supporten går veldig høyt opp.
I hvert fall i midten her, så det veldig mye som skjer, og så veldig mye demotivert hos våre også, å si at England angriper Tyskland, og tenker, ja, men da ordner han seg selv, da gir du ikke å bry meg om å drepe Hitler. Det veldig, veldig mye motstand som skjer her, og det veldig, veldig vanskelig å få den her til å gå ned, og i det minste prøve å drepe Hitler. Oftest i spillet så klarer vi å forsøke i runde 1 eller 2 allerede da, og da det bare terninger som sier nei eller ja. Hvis du får ja, så spillet ferdig. Du vant, men det var jo litt antiklimaks, ikke vel? Hurra, vi redda millioner av mennesker, men spillet varte jo bare 10 minutter. Ja, så det som det. Når du kommer ut hit, så det nesten umulig, og når du nærmer deg runde 7, så kan du slutte noe som helst, men da det lettere igjen å få det til. Og ja, så med flere spillere, så det mer å koordinere, men det viktig å ikke plukke opp alle disse tingene her. Og etter hvert som vi går i disse bunkerne, så vil du få tilgang til flere og flere områder, for da vil jo fronten til Tyskland øke, og i slutten så vil også den fronten gå tilbake igjen, for det Tyskland tar på krigen. Så historisk sett så funker det, men det er så lite spennende, det er liksom, det skjer her, eller der. Og trillterning, ser han i går, ser ikke, og så er det mange, mange runder på å ikke få til noen ting. Du bare sitter der og venter og kommer ikke i fengsel, prøver å gjøre noe kort, og liksom, jeg synes bare spillet har mistet sin charme etter de første to spillerne, og etter det så, ja, det er liksom ikke det samme. Det er ikke noe endring her. Og dette er den første utgaven, det kommer nye nå på Kickstarter, sånn den andre utgaven som fikser litt sånn grafiske ting og har flere sånne kort som dette her, og endrer komponenter, men det er samme spillet som er på Kickstarter. Og jeg liker det temaet som de har fått til, og jeg liker hvordan de har fått implementert temaet, men jeg liker bare ikke selve spillet. Det er rett og slett for ensommig, og det er rett og slett for lite engasjerende, og for lite variasjon fra spill til spill. Så nei, det er dessverre ikke en anbefaling for meg. Altså, jeg vil gjerne at du prøver det, og spiller det en gang eller to. Men det har du spilt også. Det er i hvert fall min følelse av spillet. Så det er i hvert fall det. Ok, tusen takk for at du så denne episoden av Brettspillet med Takas. Jeg håper å se deg i neste episode. Og husk, du kan alltid sjekke inn på min Patreon-konto på patreon.com/takas for å støtte meg og stemme fram spill i fremtiden. Det setter jeg veldig stor pris på. Eller hvis du bare har lyst til å støtte meg for helt, fordi du synes jeg gjør en god jobb. Og det håper jeg gjør. Hvis du ikke synes jeg gjør en god jobb, så vil jeg gjerne at du kommenterer og forteller hva du har lyst til å gjøre annerledes. Det setter veldig stor pris på. Positiv tilbakemelding, eller konstruktiv kritikk, som det heter. Og gjerne kommenterer også hvis du liker det jeg gjør. Så, ok. Tusen takk for nå. Ses.